tribal skole. Her I Skøytebua kan du låne gratis skøyter. Fra klokka 12 til 7 hver dag. Jeg heter Rune, og jeg jobber I Frigo. Som du ser så har vi ganske mye, og så har vi hjelm. Vi har også en maskin her sånn, til å slipe hoppet feltet. Og det gjør vi helt gratis for alle.